Her uka her har jeg blitt utfordret til å være en klimaboss. Det kan jeg ikke kjøpe. Jeg skulle jo være kjøttfri. Jeg må ha et handlende. Null søppel. Papirsøppel. Og en klimaboss, det en som tar ansvar for å tenke litt over klimaet i sitt eget liv. Kanskje på jobben sin, eller i heimen sin, og passe på at man prøver å bli litt mer miljøvennlig. I 2019 så Oslo miljøhovedstaden i hele Europa. Og i forbindelse med det så har Nobels fredssenter sendt meg masse challenger. Og hvis dere har lyst til å bli med meg, så poster jeg dem opp her. Bang, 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 bang. Og så kan dere pause, og så kan dere se kanskje hvilken challenge dere har lyst til å ta. Og kanskje prøve å få med familien deres til å bli med og bli litt mer miljøvennlig. Endre forbruk. Kjøper du deg mye nye ting? Mye klær og sånt? Jeg kan kjøpe en del klær litt nå og da, men så ser jeg her at den gjør mest challengen, er at jeg skal gjennomføre shoppestopp i minst en måned. Det tror jeg er lett klare. Jeg kjøper ikke meg liksom så mye nye ting på en måned. Endre reisevaner. Flyger ikke så mye. Det gjør jeg ikke. Og tar bare kollektiv og går. Spar strøm. Skru av lys i rom som du ikke er i. Og slå av elektriske artikler som ikke brukes. Der føler jeg også er ganske flink. Jeg slukker alltid lyset på badet. Jeg slår egentlig av lyset på det rommet jeg ikke er. Og så kommer den som jeg tror jeg kanskje kommer så slitt mest med. Dusj i kun 5 minutter, og kun annen hver dag. Jeg dusjer ikke hver dag, men jeg dusjer ikke bare 5 minutter. Jeg dusjer lenge. Så jeg må vel kanskje prøve å dusje i bare 5 minutter. Matsving. Ikke kast noe mat. Jeg er veldig fascinert av tanken å gå waste-free. Altså, ikke kast noe søppel i det hele tatt. Men alt av kjøtt og sånt er jo pakket inn i plast, for eksempel. Men når vi snakker om kjøtt, så står det endre matvaner. Gjennomføre en kjøttfri måned. Siden vi først kjører ikke noe søppel, kanskje vi bare like så godt kan kjøre en kjøttfri uke, da. For jeg dusjer mindre. Kaffe? Finnes det kaffe eller det er usnakket? Ok, første vegetar-lunch. Waste-free. Det så faktisk skikkelig digg ut. Det her er vegetar-focaccia. Jeg kan jo ta appelsinjuice. Fordi det er masse papirsøppel. Men her lager de som fersk appelsinjuice. Og det kan jeg ta. Jeg synes du har tatt veldig mye papir. Skal du ikke bruke de papirene du har brukt der? Jeg tar det og putter det i lomma, så har jeg til senere. Ja, det er sånn man skal være klimaboss. Ta andre. Da var fatet mitt helt renska. Det var en del grønnsaker og sånt som falt ut av rundstykket mitt, men det fant jeg ut at det måtte jeg bare plukke opp og spise opp, fordi at det blir søppel hvis jeg skal begynne å kaste. Jeg er skikkelig klistret på fingrene av den focacciaen, så jeg skulle egentlig til å gå og hente et papir som jeg skulle tørke meg med, men så kom jeg jo på at det kan jeg heller ikke ta, for det er også søppel. Så da får jeg bare vlogge litt med klistrete fingre, og så går jeg og vasker fingrene etterpå. Og så har vi ikke lufttørker her på NRK. Så nå må jeg bare lufttørke mine egne hender, for jeg kan ikke bruke papiret der. Nå blir det søppel. Lufttørking for the win. Jeg må ha et handlenett, fordi når jeg handler så kan ikke jeg bruke pose. Fordi det blir jo søppel. Så jeg må heim om og hente et handlenett, og så gå og handle. Kanskje det er lurt å ha handlenettet nedi sekken fra noe av. Så får vi se da hva jeg finner som ikke er pakket inn i plast og søppel. Emballasje, emballasje, emballasje. Det kan jeg ikke kjøpe. Det har emballasje, det har emballasje. Her er det ting uten emballasje. Her er det løk uten emballasje. De har veldig mye uten emballasje her da. Nå er jeg jo da altså ferdig. Jeg tror jeg må planlegge litt mer for morgendagen og resten av uka egentlig. Fordi i dag har jeg skjent meg bort veldig mye å spise ute. Og da lager jo ikke jeg noe søppel. Men nå må jeg prøve å finne litt mer varierte ting. Men det er ikke lett, ass. Det blir sikkert litt søppel her og der uansett. Veldig mange som går rundt og ikke lager søppel har en sånn som de fyller med
småtterier hvis de uheldige og lager søppel på en måte. Så må de putte oppi her, og så ser vi hvor mye det blir til slutt. Det ble en god middag, og faktisk noe av det diggeste var at jeg ikke trengte å kaste noe som helst egentlig. Jeg var ikke søppel, var ingen emballasje, var ingenting. Det faktisk litt artig egentlig. Men i morgen skal jeg prøve å finne enda mer kule alternativer til mat. Ja, rett før jeg la meg på første dagen. Ut av vane så tok jeg jo tanntråd, men det ble jo søppel av det da. Og da måtte jeg putte ned i søppelkrukka mi da. På et jobb hadde tenkt å gått innom et sted og kjøpe meg en digg smoothie. Men så husker jeg jo at på den kaféen der er alle smoothieene nede i sånn plastbeholdere. Så det betyr jo at jeg kan ikke drikke smoothieene der da. Hvis jeg vil ha smoothie, så må jeg lage mine egne smoothieer. Så at jeg slipper å kjøpe meg og ta med meg alle plasten og alle søpla som de selger smoothieen i. I dag så hadde de ikke så veldig mye vegetar i kantina, men det ble croissant med ost. Og så kunne jeg ikke bruke smøret, fordi smøret var i sånne små plastbeholdere. Så jeg tenkte kose meg litt tørt, men da varmer jeg det bare i mikroen. På NRK så florerer det med pappkopper overalt. Alle bruker pappkopper, og det er utrolig mye søppel. Men jeg har min egen Mario-kopp. Null søppel når du har kaffen i en kopp. What doesn't kill you makes you smaller. Da har jeg gjort litt research, og jeg har funnet ut at det er faktisk flere butikker her i Oslo som selger waste-free produkter. Du kan bare ha med liksom noen bokser, så kan du fylle boksene dine med det du har lyst til å ha med, sånn at det ikke blir søppel av det. Jeg er sykt fornøyd, jeg har funnet kjempe mye god mat, og jeg har funnet ris, og jeg har funnet cashewnøtter, sånn at jeg får meg litt protein, og nei, det her blir veldig bra. Men det er raskt, altså. Det var en sykt kort dusj, men jeg rakk alt det jeg skulle gjøre i hvert fall. Jeg har gjort en feil. I går var jeg og spiste bursdagsmiddag til Fredrik i FML Show. Og da tenkte jeg på hva jeg bestilte en gang. Så jeg bare bestilte meg pasta carbonara. Hva er i den pasta carbonara? Jo, bacon. Og jeg skulle jo være kjøttfri. Men jeg holdt meg ærlig til no waste, fordi jeg spiste opp all maten min, så det ble ikke søppel av baconet i hvert fall. I dag er det restematdag. Bruk opp alle restene, så er det ingen mat å kaste. Og det er bra. Vi flipper, vi er glad i drikken vår, så vi har masse pant som vi nå skal gå pant, for det er en miljøvennlig greie. Så husk det, folkens, ikke kaste flaska i søppel, kaste ikke i det hele tatt, pante. Vi har noe godteri på kontoret, og her sitter vi og spiser litt godteri og sånt, fordi at det er jo ikke kjøttet. Og det er jo litt sånn at det kanskje inneholder litt sånn dyreknokler og sånn. Gelatin. Gelatin. Laget av dyreknokler. Så det betyr at jeg egentlig har spist noe som ikke er vegetariansk i dag også. Jeg må google det her. Smågodt. Vegetar, vegetarianer, vegansk. Ja. Gelatin betyr som oftest ikke at det er animalsk. Jeg vil vel estimere at rundt 90% av all gelatin er ikke animalsk.
Sjokoladen regner jeg med går fint. Men kanskje liksom sånn gelégodteri som det her. Men hvis 90% av all gelégodteri er ikke animalsk, så er vi 90% sikre på at jeg ikke blir vegetardiet. Jeg kan jo gjøre alt på nettet nå om dagen, vet du, kids. Og nå fant jeg ut at jeg faktisk kunne gå inn på akkurat det godteri jeg har, og se hva som inni det. Her står det sukker, hører du, sukker, glukose, modifisert maisstivelse. Det virker jo ikke som at det er noe dyr inni her. Her ser det ikke ut som det er noe sånn. Vegetabilsk olje. Nei, den er vegetabilsk. Vegetabilsk. Bra du lærer meg norsk, Maria. Svin! Det er svin i dem her! Gelatin og svin. Da har vi funnet ut at det eneste som er oppe her da, som faktisk har dyr i seg, det er denne her. Da skal ikke jeg spise dem. Ok, greit. Hvis jeg spiser denne bananen her, så lager jeg faktisk waste. Fordi jeg la merke til... Boom! Den har et klistermerke på seg. Men man kan jo ikke spise den heller. Nei, for da blir det jo i hvert fall avfall. Ja, greit. Men da tar jeg denne klistermerken og så legger jeg den i min lille krukke. Og så spiser jeg denne bananen. Det er fredag, og jeg har levd denne livsstilen i nesten 5 dager. Og her er da min krukke. Jeg har ikke kastet så veldig mye, faktisk. Og jeg har holdt meg vegetar hele uka, bortsett fra den ene gangen jeg glemte meg å spise litt bacon i pasta carbonara. Men ellers så har jeg spist bare vegetar. Så jeg er ganske fornøyd foreløpig i hvert fall. Min gode venninne og kollega Maria var på en gård her om dagen, og hun fikk da tak i egg som liksom kom rett ifra gården. Så i dag tenkte jeg at jeg skulle bruke de eggene til å lage meg noen skikkelig gode omeletter. Som jeg kan fylle med litt grønnsaker og sånn som jeg kjøper som ikke har plass til emballasje og sånn. Så kanskje det blir et skikkelig godt måltid. Jeg har kjøpt grønnsaker. Men så... Strikk! 2 gummistrikk! Ja, ja. Her ser dere da min ferdige omelett, og på siden ser dere mitt feilet forsøk på å lage en omelett først. Jeg synes det så ganske digg ut. No waste lørdags frokost, lunsj, ish. Eggerøre og omelett. Du kan aldri få nok egg. Jeg er ferdig med uka mi, hvor jeg har vært en klimaboss. En uke hvor jeg har vært så å si waste-free. Dette her er det jeg endte opp med å kaste til slutt. 2 tanntråder, 2 strikker og et klistermerke som var på en banan. Alt i alt så er jeg ganske fornøyd når det kommer til denne oppgaven. Jeg synes jeg gjorde en ganske god jobb. Jeg synes også at det var kanskje litt vanskelig. Mye fordi at min hverdag er ganske opptatt, og jeg gjør veldig mye forskjellige ting. Og det tar jo litt tid å sette seg inn i alt det her. Men det var veldig gøy å kjenne at min mann på en måte kunne gjøre en forskjell. Og det var så deilig å ikke kaste søppel. Det jeg kommer til å ta med meg videre er i hvert fall å kan handle grønnsaker og sånt på steder hvor det ikke er plastemballasje rundt dem. Og så kan jeg godt kutte med litt på kjøtt. Det gjør ingenting å i hvert fall ha 1 eller 2 kjøttfrie dager i uka. Oh yeah. Hvis dere har lyst til å prøve å være en klimaboss i deres heim eller på deres skole, så kan dere da teste ut en av de her challengene som vi fikk fra Nobels fredssenter. Og hvis dere gjør det, så kommenter det nedenfor i kommentarfeltet hvilken challenge dere prøver, for det har jeg veldig lyst til å se hvordan dere velger. Og så slenger jeg en tommel opp for å være god mot klima og planeten vår, og så snakkes vi i neste video.